viktig å aldri slutte å være nysgjerrig og aldri slutte å stille spørsmål. Og vår mest ivrige seer, Egil Hegerberg, har sendt inn dette spørsmålet. Hei, Drille. I dag har jeg en oppgave til dere. Jeg har kommet over noe veldig rart. Noen fugler, aldri sett makan. Lurer på om dere kan hjelpe meg å forklare hvordan fugler dette her er. Om det er høne, eller om det er brugde, eller røy, eller røye, eller brisling, eller måsa, eller hva faen det er for noe. Kom her, skal vi se. Hvis dere bare følger med her, skal jeg prøve å fange en av dem. Skal vi se om jeg klarer meg. Jeg må være veldig stille, fordi jeg fryktelig sky. Så, ei, det bau, nye svarte. Jeg tror jeg har brekt halebeinet. Men hvorfor i helvete har vi halebein og brille? Her ser vi altså menneskets ryggrad, og nederst her så altså dette halebeinet. Vi har jo ikke selvfølgelig hatt hale på millioner av år, så hvorfor har vi fortsatt dette lille beinet her? Kanskje vi får bruk for det, det sånn som jeg har en VØS-spiller, jeg kaster den ikke. Jeg har ikke bruk for tånegler heller, men det har vi da fortsatt. Altså, jeg tror kanskje store tånegl kan være greit hvis du for eksempel har myggstikk på ankeren. Det er svære røde, sånn skjellete, varme huden som er under her. Hva er så skjellete? Hva skal du med den? Ikke sant? Det er jo det samme som halvbeinet. Dette er noe du må ta med eksemforeningen. De svarer på det spørsmålet der. Har du skjellete hud under? Veldig stor, sånn ring på begge sider. Men hva skal han med det? Du bruker jo ikke det lenger. Nei, du brukte det før, det skal jeg sikkert vise. Ja, det er sikkert. Det er sånn med Kåre Willoch, har dere ikke noen funksjon, men vi har det. Men mener du, hvis du ikke hadde hatt halebeinet, så om man liksom går på ræva da, eller ramler på rassen, så er det ikke noe far, da er det bare liksom kjøtt, muskler og flesk man lander på. At man skal liksom, det er derfor at man skal kunne knekke det, at det er litt farlig å gå på ræva liksom. Du setter deg litt forsiktig ned. Ja, du setter deg forsiktig ned, du er ikke sånn at du bare kaster deg bakover og lander på ræva. At det er der for å, at det skal kunne brekke. Ja, som en sikring på en måte. Ok, evolusjonen hadde nok fjernet halebeinet hvis det ikke hadde vært for at dette beinet fungerer som et muskelfeste. Blant annet fordi musklene vi bruker når vi gjør sånn, vet du, for å stoppe urinen sånn. Der. Den muskelen der, kjent på det. Kjent på det når man gjør bekkenøvelser. Kjenner de musklene der? Ja. De er festet i halebeinet. Hvis du fjerner det, så går alt rett ut. Nei, du kan operere det sånn at du fester litt høyere. Men det er derfor det er der. Det er et feste som andre ting er festet i. Skulle du ønske at du hadde hale, Dora? Jeg tror det har vært litt stress å hale, fordi du kan jo aldri skjule hva du føler. Nei, jeg er ikke interessert i kompisen din. Ja, jeg vet at jeg logger hver gang han kommer og sånn. Nei. Hvis det er på visning i drømmeleiligheten, og så er det masse andre på visning, så er det ingen, altså vi må liksom bare si, det er noe faktisk litt dårlige vinduer her, og så går halen. Det er klin umulig å spille poker med hale. Det er bare... Jeg faktisk, dette her, jeg vet ikke hva dette her er, for jeg har aldri sagt til noen før, første gang jeg sier det nå, men jeg har kattallergi, det er greit, men når jeg likevel klapper katter, så det er veldig deilig å liksom dra halen. Ja! Dra kose med alle, kjenne den muskelen som liksom... Ja, jeg er enig. Så begynner det å klø i øya, og så må den gå, men... Hvorfor liker ikke katter det bedre? For det er så deilig å dra i den der. Kan ikke ale opp noen katter som liker at man holder den der rare... Liker alle her? Steiner snakker om, kosing og knar. Ja, men jeg koser, men altså, kjenn hvor langt kan du dra på det? Hvor langt kan du... Men det er jo derfor vi en gang har mistet halen da, for det har jo vært det samme med oss. For jeg er sikker på at hvis jeg hadde hatt en egen hale, så hadde jeg kost med den også. Den burde vært hårete, og ikke sånn som kroppen min ellers ser ut. En lang, så lang hale med hud og litt sånn spredt hår. Hva med sånn, da kunne du ha sånn rødt, sånn som Einar har under armen, kanskje på halen? Skjønner jeg. Ja, skjønner jeg.